Jo, jeg heter da Bjørn Hatterud, og jeg bor faktisk ikke så langt under Økeren. Jeg ser Økeren ifra leiligheten min. Eh, og derfor så har jeg betraktninger om Groruddalen, som jeg kanskje også vil la preges av at jeg har skrevet mye om kunst. Jeg hadde jobbet en del som kunstkurator og sånn. Og jeg er veldig opptatt av det med høy og lav kultur, blant annet. Økeren er veldig interessant sånn historisk sett, også fordi at det er ut fra navnet så ligger det jo et sted der det har vært en eikeskog. Så økeren kommer av eik. Og det er en gårdshistorikk der tilbake til middelalderen. Sånn at stedet har sånn sett en gammel tilknytning. Men den gården ble jo splittet opp i små eiendommer allerede på slutten av 1800-tallet. Og ble kjøpt i sin helhet av Aker kommune i 1938, var det vel. Og da ble det også delt opp med tanke på at det skulle bygges næring, primært. Men også noe eiendom rundt. Sånn at Økeren har en lang historie i noe så rotfestet som trær og gardsdrift, men har helt fra før krigen da vært et område for næringsdrift og noe bolig. Så da jeg flyttet til Groruddalen for drøyt 10 år siden, så var jo fremdeles Økeren et sted med mye slitne lagerbygg og gammel industri og sånne ting, som sto tomt. Det er jo senere da blitt revet veldig mye av det. Og så har det blitt et sånt slettelandskap. I det siste året eller så, nei, litt lenger, kanskje de siste 3 årene, så har det spredt opp en mengde med hus rundt der. Store bygninger. Så det har gått fra å være et slettelandskap til å bli en slette med noen store, digre bygg i glass og betong. Sånn sett så minner Økeren litt om Berlin etter murens fall, der det var sånne unaturlig konstruerte slettelandskap med tomme bygg, som så ble revet. Og så ble det bygd nybygg og, i glass og betong. Og det er store planer for Økeren. Økeren skal bli et knutepunkt, et sentrum, som er ganske logisk med tanke på plasseringen i landskapet. Da. Økeren knytter jo resten av Groruddalen sammen med Oslo sentrale øst. Og det er også et kollektivt knutepunkt med T-bane og busser og sånne ting. Og inntil relativt nylig så var også Økeren en formidabel trafikkmaskin, før mye av trafikken ble lagt under tunnel for svært få år siden. Så Økeren er liksom en sånn rastløs plass. Hvis vi tenker de store deler av Oslo sentrum gikk jo liksom ifra på en måte ja, mer eller mindre ingenting til by, og sånn er det blitt. Altså vi er vant til å tenke Oslo som sentrumsstruktur, altså la oss si Grünerløkka og Majorstua og i hvert fall deler av Majorstua og Frogner og sånn, som at det ser ut som det gjorde på ja, i 1898. Økeren er den rake motsetningen. Altså Økeren er jo det som på en måte aldri har slått seg helt til ro. Og dermed så er nok også Økeren en plass som for mange kan virke litt sånn urolig. Og jeg opplever også at Økeren er en plass som veldig mange i Oslo aldri har satt sine bein. Og det i seg selv gjør Økeren til en interessant plass. Fordi at det er sånn sett en ikke-plass. Det er en plass som mange ikke vet om. Samtidig så er det en plass som er sentral som knutepunkt. Og problemet for mange som da kun går innenfor Ring 2-møtene når du drar ut til Økeren, er at der er det ikke den langvarige, stødige, byplanlagte arkitekturhistorien. Og du er et område som historisk sett var gårdslandskaper, som senere ble innlemmet i Oslo, og som underveis da
ble bebygd med en form for industri- og lagerbebygning som mange innenfor Ring 2 i dag ikke har noe forhold til i det hele tatt. Så den skulpturpaviljongen til OSV er jo veldig godt timet på Økeren. Altså hvis jeg skal være slem, så kan du si at det er et fint grep for å gentrifisere et område som er blitt oversett. Og gjøre det hipt og kult med litt samtidskunst. Hvis jeg ikke skal være slem, så kan jeg påpeke at noe av problemet med sånn som Økeren fremover er at vi prater om et område som etter hvert ble veldig attraktivt for utbyggere. Og der det har vært lange runder med planlegging, tegninger og søknader, og for å få til et område som skal være helhetlig tenkt, der det fremdeles skal kunne være noe åpne områder, der det skal kunne være siktlinjer, og der det skal være kulturtilbud og så videre. Sånn at Økeren er veldig, veldig godt byplanlagt. Og det er jo vel og bra, og det er veldig mange som har vært med på det, så det blir sikkert fint når det er ferdig. Men det er fort gjort når man river alt og bygger alt opp fra scratch, at du blir litt historieløs. Og at det blir manglende rotfesta i forhistorien til plassen. Sånn sett så er OSV veldig bra, for der har vi jo dyreskulpturer som gjenspeiler Bodø, den industrielle modernismen, gjennom Jarle Buthaug for eksempel. Vi har eksempler på naturfigurasjon, som kan gjenspeile den skogen som en gang i tida sto der. Og vi har etter hvert bygningsmaterialer som er typiske i bruk når man utvikler Oslo, som også er lagt til der. Sånn jeg opplever OSV, så er jo det en form for en måte da å knyte sammen fortid og nåtid og fremtid. Og det forstyrrer litt, og det skitner litt til en prosess som er veldig sånn ren og ryddig med tanke på videre utvikling av plassen. Jeg tror det er en god del fellestrekk mellom det å forvalte en kunstsamling og forvalte en by. Jeg tror absolutt det. De av oss som har gjort litt research i for eksempel Nasjonalmuseet sine samlinger, eller andre større samlinger, ser at det er en god del verk som sjelden vises, fordi at de fremsto som veldig interessante eller bra da det ble kjøpt inn eller ble skapt, men i ettertid så virker de irrelevante eller uinteressante. Jeg tror av og til at det er lurt å løfte fram det som kan fremstå som irrelevant og uinteressant i en samling. Fordi at når man forvalter en samling, så er jo det litt å drive et fortløpende kanoniseringsarbeid, der du liksom skal løfte fram hva som er det bra, og det interessante og det spennende. Det kan fort bli repetisjonsøvelse, der det blir underforstått hva som er det bra. Ved å løfte fram ting som ikke er anerkjent som så bra eller interessant, så kan man stille de mer kjente tingene ved samlinga i et mer interessant lys. Jeg tror at gjennom å få blikket vendt mot Økeren og ifra Økeren til området rundt, så kan vi også være med på å få litt opp øynene for hva det er som er bra ved Oslo, og hvilke deler det er ved Oslos forhistorie og materielle forutsetninger og sånt som har gjort at ting er blitt bra, hva som fungerer dårlig og hva som er verdt å ta vare på. Fordi at de områdene av byen som en god del folk har øvd seg opp til å synes at er stygge, er ofte interessante likevel hvis en da bruker litt tid på det, og hvis en vet litt mer om det. Sånn er det også med en kunstsamling. De tingene som står igjen innerst, som man kanskje til og med skammer seg litt over at det er der, kan være verdt å ta fram og tørke støv av og sette sammen med de kanoniserte verka, for å se om det kanskje er noe der likevel.